Boligmessa 2018 er i gang, og dørene var omtrent ikke åpnet før det strømmet på med folk her, Kjetil. Du må være fornøyd med responsen så langt. Ja, kjempefornøyd. Nå vet jeg at veldig mange utstillere har gode tilbud, og spesielt noen åpningstilbud med utstillingsmodeller og alt mulig. Og det vet jeg mange er veldig interessert i, så da står du i kø for å sikre seg de produktene de vil ha til en god penge. Og ekte sunnmørsk vis, for boligmessa er jo en høydepunkt på Sunnmøre for veldig mange. Hvor mange forventer du innom dørene i løpet av helga? Nei, altså vi forventer jo en 12-13 tusen. Vi har jo ligget på de siste årene på 11-12-13 tusen besøkende, så det er fantastisk bra besøk her i Ålesund. Hvis jeg gir deg, jeg håper å si, 10 sekunder på å nevne alle bransjene som er her, så rekker ikke du det, men her er mye rart. Her er veldig mye rart, så du kan si det her er spennende fra, liksom, nå har vi flere utstillinger innenfor litt mat også, på matspektret, med oster og oliven og pølser og litt sånn. Og veldig mange husleverandører og utbyggere, så her kan man liksom finne, jeg tror det er 12-14 forskjellige husleverandører, og det er mange nye boligprosjekter som er her på Sunnmøre, som profilerer seg. Og mye rart til den som har bolig. Det er også. Vi har jo flere aktører på møbler, interiør, store stander med det, bad, flere rørleggere er her, vi har kjøkken, interiør, en del, og så har vi også varmepump selvfølgelig. Nå får jo man støtteordninger for å skifte med miljøvennlige varmepumper i forhold til de som har oljefyring, så en del av det også. Mye nytt og mye nytt kanskje å ta til seg, ikke minst når Halvor Bakke går på scenen kanskje? Ja, nå er vi så heldige å både ha med Halvor Bakke og Otto, sinnesnekkeren. Halvor er her i dag, fredag, og vil holde to foredrag og også signere bøker. Det er veldig spennende å følge med han. Han tror jeg kan gi veldig mye nyttig råd innenfor interiør og fargevalg og sånt, så han er på scenen her både fredag og lørdag. Ja, han har en ny bok, signerer den, og det går kanskje an å få oss et råd eller to hvis du treffer på han her? Det tror jeg helt sikkert, så han er veldig klar for å gi råd. Siden snekkerne som sagt på plass, sier du, hva kan vi forvente av han nå i helga? Nei, hva kan vi forvente av han? Han har jo vært med i mange år nå, så han lager show, han. Så det blir jo mye show, konkurranser, vi skal kåre Handy Girl, Handy Man. Han skal snakke og gi litt gode tips av han også, og han er til stede hele lørdag og søndag. Hvis du selv skulle plukke ut en stand, har du funnet en favoritt så langt? Jeg har vært og tuslet litt her, men det er mye rart. Veldig mye rart. Vi skal jo kåre beste stand også. Vi skal nominere noe etterpå. Nå har ikke jeg fått sett ordentlig. Det har vært sånn travelt under opprigging og nå frem til åpning, så det har liksom gått i ett, så jeg har ikke fått sett ordentlig enda. Men flere fine, veldig fine steder. Jeg tror kvaliteten i år er veldig bra. Kvaliteten er her, og ikke minst været for å ta seg en tur inn på messa er her. Hele helga, Sunnmørsalen, kom, nytt og leit etter skatter og gode tilbud.